Hørte dere hverandre? Jeg hørte ikke det. Jeg hørte deg her, Borg. Det var utrolig artig å spille her, for det er så utrolig fin stemning. Og med den fantastiske naturen, og man ser ut på folk og på marka og sånn. Det var veldig stas. You're too high up there. If I climb, I might fall down. You can come down to me. Vi er jo fra en samisk kommune, og selv om på en måte våre generasjoner har mistet språket, eller ikke brakt videre, så har vi utrolig mye av det samiske i oss allikevel. For det handler ikke bare om språk, det handler også om identitet og kultur og småbruk og fiske, som var primære næringer da, i stedet for reindrift. Så vi har jo lært masse om det med bruken av havet og fisken, og også hvordan man utnytter jorda på en best mulig måte. Men i en sånn liten skala da. You can enter the inside of the melted earth. There is a road. There is a road. Inside the melted earth, there is a road. And the sound is kept inside. Whispers and knockings and the rolling sounds can be heard If you knock on the door, you can come inside. Men når mamma fikk oss, så snakket hun vel aldri samisk med oss, egentlig. Det kom til bestemor og sånn, så fikk man jo høre litt sånn småting, men da, med en gang man kommer inn, så slutter de å snakke samisk. You give me ages space, but I go dark for the night. I wish to treat jobs, flash in the moonlight. Wicked images, I fly on the waters, then I go down. You show a safe space, but I go Når jeg var rundt 14 år, eller 13-14 år, først da begynte mamma å snakke samisk igjen. Og liksom bare vise, altså, det liksom som var fra, altså prøve å lære det som hun visste. Ellers har det jo vært mer sånn håndverk og sånn, og det har jeg fått hele veien, så det er greit. Men det språket der, det fikk jeg aldri fra begynnelsen. Så jeg kan jo ikke det ordentlig nå heller. Jeg har slitt med det. My house is so small. It's too small for me. My house is so small. Even too small for one. But my house can house every thought. And old stories untold. Oh, I want to take you down. Take the stones off, let the stories come out.
ikke om dere bruker å treffe på sopp når dere er ute på skogstur. Det noen som har truffet på sopp noen gang? Ja. Dere bruker å plukke dem og bruker å høre hva de sier og sånn. Nå kommer en sang som heter Red Mushroom Light. Har jo ofte vært uglesett I norsk kultur. På en måte er liksom den norske kulturen. For sørpå så var det finnene som kunne noe om sopp, og andre steder så var det andre som hadde samer kan jo masse om sopp. Ja. Og hvis jeg tenker på liksom hvordan man går I skogen og plukker blåbær og tyttebær og alt mulig annet, og så det så få som egentlig plukker sopp, så har det liksom vært noe som knyttet til noe som kanskje ligger I de mer forbudte områdene på en måte av livet da. I run to the mountains to hide my sins. They want to be hidden inside a cloud where the stars are clear, where I find some peace. Emil, jeg liker å spille banen, jo. Kristian Svalstad Olstad og liker She's running after me like a train, trying to splash my head to the rail. I can't get rid of her before I turn and walk another way. So you know I can't let her in close and change the pattern and change the lock and throw my mess out of the Ikke å være her. So you know I can't let her in close change the pattern and change the oh, I throw my mess out of the can't let her in, close the door, change the pattern, change the law. Oh, I throw my mess out of the Det var veldig fint. Jeg skulle gjerne hatt publikum litt nærmere. Jeg så det nesten ikke, for det begynte å bli så skjømt og sånn, og jeg hadde liksom lyst til å ha sånn øyekontakt. Men ja, det var veldig fint, og jeg prøvde jo å gjøre mitt beste da, uti der. Oh, you growing song in the top of the tree. Come down to me. Det en sopp her som vil prate med deg I stedet for, så hun fikk avlede ganske greit. Ja. True story. Yeah.